Ok, da skal vi prøve å gjøre de siste 4 oppgavene fra prøven i GeoGebra, så mye man kan gjøre i GeoGebra i hvert fall, på kortest mulig tid. Da begynner vi her med å gjøre oppgave 3, og for å løse den så må jeg skrive inn parameterfunksjonen. Da bruker jeg funksjonen kurve, og skriver minus t i annen, pluss 4 og 2t, som er funksjonen. Den skal variere, parametervariabelen er jo t, og den skal gå fra minus 2 til 2, som det står her. Og så trykker jeg enter, og da har jeg selvfølgelig gjort feil. Nå må jeg bare rette litt på den her. Skal vi se. T i annen pluss 4, og da ble den riktig. Ok, da har vi gjort oppgave A, tegngrafen til R-vektor. Fyll inn tabellen her er jo ganske greit. Finn fartsvektoren V. Ok, det vi gjør for å skrive en vektor er jo naturlig nok å skrive vektor. Og vi kan også kalle den for noe. Vi kan si at V, altså fartsvektoren, er lik vektor. Og det vi skal gjøre nå er å putte inn A derivert av T i stedet for punkt. Skal vi se, det var ikke der, den var der. A derivert av T. Kanskje litt rart å si at dette er et punkt, men det er det nå. Da må vi først bare lage en parametervariabel her. Vi må lage en glider til lik 1 her, og da kan vi skrive vektor A derivert av T. Da får vi den opp, og ved å fylle ut den her, så vet vi at punktet 3,2, det får vi når t er lik 1. Og nå er t lik 1, det vil si at dette her er fartsvektoren når t er lik 1. Men for å legge den her på kurven min her, så skriver jeg vektor a parentes t, komma a parentes t, pluss a derivert av t. Da får jeg da lagt til en vektor på et hvert punkt på parameterfunksjonen min, eller får lagt til fartsvektoren, den her, til et hvert punkt på parameterfunksjonen, her. Og hvis jeg skriver nå a er lik 3,2, det er sånn man setter inn et punkt i GeoGebra. Da ser vi her at dette her er en vektorfunksjon. Den her, vektoren her, som går ut fra punktet 3,2. Nå har vi da bestemt fartsvektoren i punktet 3,2 på grafen. Hva er banefarten og vinkelen med x-aksen til partikkelen i dette punktet? Da skriver vi at f for fart er lik lengde. Hvilket objekt er det vi har? Jo, det er u. Og så ser vi her at f er lik 2,83. Vi kunne selvfølgelig også skrevet at fart er lik ja, dette ble litt mye tull. Ikke akkurat hvordan man kan løse dette på kortest mulig tid, men objektet er da u. Sånn, farten er lik 2,83. Så ser vi at den vil variere når t varierer. Men i punktet, når t er lik 1, altså i punktet 3,2, så er farten 2,83. Og hvilken vinkel er det? Jo, vinkel er da 135 grader. Og alt dette her kan vi få opp ved å høyreklikke og trykke egenskaper. Og navn og verdi er egentlig ganske fint når vi skal skrive ut dette her og levere i besvarelsen. Sånn, da har vi alle dataene
plassert, og vi kan også flytte litt på dem, så de ikke skal gå over hverandre. Tegne fartsvektoren, figuren og tegne til oppgave A. Det har vi gjort. Og E, finn akselerasjonsvektoren. Det vi kan gjøre da, vi kan derivere kurva. Kurva er A, og vi kan derivere den 2 ganger for å finne akselerasjonsvektoren. Og da får vi opp etter hvert at A dobbelt derivert er lik minus 2 og 0. Yes, det ser vi til hvor farten i y-retning er konstant hele tiden. Ok, det var oppgave 3, 5 minutter. Blitt litt langt her nå. Da tar vi nytt vindu. Nå skal vi gjøre neste oppgave. Ok, her, G4, det er bare regnbuekalkulator. Forklar at arealet av rektanglet er gitt ved dette her. Det må jo forklares, men på oppgave C så skal vi finne ved regning koordinatene til punktet A når arealet av rektanglet er størst mulig. Og så står det her at vi skal finne fx ved regning. Vi har jo fått oppbyttefunksjonen her, og det bruker vi ved å skrive funksjonen 10 minus x ganger e opphøyd i, og så bruker vi parentes. Det er ganske viktig. Kan aldri bruke for mange parenteser i GeoGebra. 0,2 x, komma brukes for å skille tall fra hverandre, ikke som komma. Så har vi nå har vi tegnet grafen. Nå har vi tegnet grafen til f av x, som ble gitt i oppgaven. Og nå har den allerede sagt, eller oppgaven har allerede sagt, at dette her er arealet av denne greia her. Ok, så kan vi finne f derivert av x. Ved regning står det her, da må vi selvfølgelig løse det for hånd, men vi kan dobbeltsjekke at vi har fått riktig ved å skrive f derivert av x. Da får vi f derivert av x opp her, og som en graf. Så dette kan vi bruke for å verifisere utregningene våre. Og oppgave C, finner vi regning på koordinatene til punktet A når arealet til rektangelet er størst mulig. Hva er det største arealet rektangelet kan ha? Der står det også at vi skal finne ved regning. Da må vi sette den deriverte lik 0 for å finne toppunktet. Men vi kan jo se ved grafen vår her at en beskrivelse av hva som egentlig skjer. Jo, y-aksen her den viser jo arealet av firkanten. Vi ser at den øker og øker og øker. Når x også øker, helt til vi kommer hit, da synker den igjen. Så for hvilken x får vi størst areal? Jo, det er jo selvfølgelig her oppe. Toppunktet til grafen vår. Og det finner vi ved å skrive ekstremalpunkt. Velger vi funksjon. Funksjonene er f. Og så velger vi noen x-verdier som vi skal finne toppunktet mellom. 0 og 10 for eksempel. Og da fikk vi toppunktet her. Og da ser vi jo det at det er når x er lik 5, som ikke tilfeldigvis er det samme som når f derivert av x er lik 0. Og hva er arealet da? Jo, det er 13,56. Ser vi der. Og da har vi et fasitsvar i hvert fall på x-koordinaten og det største arealet. Og dette her gir også uttelling på en prøve hvis man ikke klarer å finne ved regning. Så kan man løse det på den måten her. Og printe ut og forklare, selvfølgelig. Alltid forklare. Ok, oppgave 5. Løs ligningen ved regning. Det kan vi selvfølgelig ikke gjøre, men vi kan løse den grafisk. Dette her er jo en funksjon. 4 minus ln parentes x i tredje delt på 3. Når er den her lik ln til 3x? Jo, da må vi jo bare skrive den opp som to funksjoner. 4 minus ln 4 minus ln parentes x i tredje
delt på 3. Det er den ene funksjonen vår. Den andre funksjonen er ln 3x. ln parentes må vi alltid ha med. Parentes 3x, og de er lik hverandre her. Og så kan jeg, fordi det ser finere ut når jeg skriver det ut, vis navn og verdi på alle sammen. Og da ser vi her at de to grafene her, de møter hverandre i det punktet her, når x er lik 2,72, som er det samme som e. Ok, da raser vi videre til siste oppgave, oppgave 6. To funksjoner f og g er gitt ved det der og det der. Finn et uttrykk ax for den vertikale avstanden mellom grafen til f og grafen til g. Det vi gjør det da, er å ta, da vet vi at ax skal være det samme som f av x minus g av x. Kan vi slette disse her. Og så kan vi jo for eksempel bare skrive inn først funksjonene. Opphøyd i minus x pluss minusen på den der, x pluss 2 pluss 3. Der kalte GeoGebra den også fx for oss. Og gx er minus x pluss 4. Sånn. Vi kan jo ane at avstanden er minst et eller annet sted her. Og så vet vi at a av x, det skal være lik f av x minus g av x. Så kan vi ta bort f av x og gx, og så sitter vi igjen med funksjonen a av x, som er den ene funksjonen minus den andre funksjonen. Og hva er verdien på den her? Jo, verdien til den her funksjonen, altså y-aksen, det viser jo den vertikale avstanden mellom de to funksjonene mine, og hvordan den varierer med x. Hvis vi ser her nå, den vertikale avstanden er jo tydelig at det virker som det er et eller annet sted her, og det sammenfaller ganske bra med bunnpunktet på grafen, den minste verdien. Den kan vi finne helt nøyaktig ved å skrive eksimalpunkt a fra å vite at bunnpunktet er et eller annet sted mellom 0 og 6. Nå fant vi den, til 2,2. Og her er den vertikale avstanden mellom de to funksjonene minst. Og det kan vi se at det stemmer også. Ja, og da har vi løst den her, og det ja, og oppgave 6, 5, 4 og 3, nesten alle sammen, kanskje i hvert fall 80%, løste vi nå på 13 minutter i GeoGebra. Må også bruke litt ekstra tid for å printe ut, men det går ganske fort. Navn og verdi. Alltid fint å ha med det. Så å bruke GeoGebra og bruke det for å få en forståelse for funksjoner, veldig, veldig viktig. Takk for meg.